Det blir forhåpentligvis veldig annerledes i forhold til andre musikkvideoer. Det jo teknisk sett ikke en musikkvideo, det mer en kortfilm som har blitt inspirert av musikken. Og bandene og de tankene som de har da. Er ikke det drømmen er å lage spillefilm? Og så har du musikken der liksom bare et soundtrack. Tarantino møter Briskeby. Vi veldig heldige at den brua her nede har raset med, så den veien har vært tilgjengelig for å filme på. Så da kan vi kjøre opp og ned her så mye vi vil, uten å bli forstyrret. Det føles helt absurd å stå midt på E18 og ikke være redd for å bli påkjørt av en bil. Vi skal filme første bit av stuntet, hvor da Lise, spilt av Christelle i den scenen, skal da klatre ut av bagasjerommet og nesten falle på asfalten I fart. Så skal hun da klatre opp på taket. And I'm gonna be just be drifting off back a little bit back and forth, just very little bit. Sometimes the wrong turn leads to the right place. Now I just need to follow a new trace. I get so mixed up. Få lov til å leke meg på en Jaguar, det ikke noe jeg får gjort hver dag. Og vi kjører 60 km I timen, så det kan bli litt kaldt oppå der, med tanke på at man har handsker på. Nå skal vi filme at jeg ligger på bilen, på taket. Hva ja? I fart. Så jeg jo kittet opp hele veien. Det må jo være trygt. Nå skal vi ha en scene der vi skytter innenfra, og da ser vi Lise som nettopp som prøver å ta liksom Jaguaren foran på bilen. Så vi får liksom den manichata sin risikere livet for en musikkvideo. Så nå kan vi kjøre fort, det jo sperre området, det lov til å kjøre fort du vil, ikke? Ser litt så blåst ut. Jo, det var en aldri så liten kald affære. Shit. Jeg kjenner det på kroppen nå, altså.